passerer Grue da, i golfen ifra NFK-tid. Den godkjent, og Wilsberg kjapt ute, men det også Heine Rudi. Heine Rudi også kjapt, det Wilsberg som trekker det lengste strålet det første meter. I dette tidspunkt, og så stopper ikke så godt Grøtterud. Ja, da ble det veldig mannefall, eller damefall her. Det ble veldig damefall her. Men Eneberg, du må bare fortsette, er du snill. Ja. Hva skjer med Eneberg da? Nei, ja, hva skjer? Nå får vi faktisk alle brutt. Nei, så kommer... Anne Gro Grøtterud, har ikke hatt... Skal du gå hit, sier Anne Gro? Nei, Eneberg er... Ja, vi har fortsatt ikke i mål igjen, du. Ja, vi har nok ikke noen andre flagg enn et gule flagg ute her, så vi må jo bare få dere til mål. Ja, nå skal vi til vakt. Grøtterud på seg 7. Da må vi... Ja, vi tar begge av.
Og når vi ferdig med det siste junior-treningsheatet, så bare brenner vi i gang med seniorene sin andre omgang, og jeg tror vi skal få et par spennende heat der også. Jeg tror vi har litt andre opp her, det er litt langt. Det er Sønderbø da, som legger seg i føring på. Og så kommer gutta hoppe inn her, og løser. Det er ikke noe gunstig, det er å kjøre med passover frontruta.
dagen å se tilbake på. Løkseth oppe på andre. Har litt mer mot deg Luke på Deinvold, han er nede på tredje. Viggo Hansen og Herlund her. Og vi der og... Vi får det, så blir det bra til bakke etter her da. Der Hansen og Reimann, den som er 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 Så vi får taua en bil til Christian Berga.
der har vi Bergan ute. Han gir ham en applaus og håper det gått bra. Si for seg. Her går starten, og den godkjent, og det Solheim som stikker inn I første meter, og så kommer Tønnebø. Tønnebø kommer inn, og så kommer Rosen og inn til der. Fjerde, og vi får Dykmark på sette. Ja, Dykmark. Oi, ordentlig rulling av Bermingrud. Oi, oi, oi. Ja. Da får vi en gulflaksånd her da. Ja, det satser denne fiskussen der. Berlingrud satser alltid fælt, og da hender at det går. Thank you.
der for starten, og den godkjent. Og det vel Berg som stikker, så kommer Fødebø da. Fødebø kommer på inne der. Bergan som tar den foran Rudi. Så det blir vi for brei da. Ja, spiller litt oppe her, og så har vi bø før han går. Så klatter det inn. Rudi. Fønnebø om han stikker. Der går starten, og den godkjent, men det stikker på internet. Hvor Fønnebø får vi en gang. Stegaru her nede, og så skal vi ha dem opp på holdgang i det Velstad-brottet parkerer i Myra.
Bjarte Ronn, Modum Sigdal med 45, Monika Henneberg, Graviskogen Motorsport med 36, og Terjen Ronn, Modum Sigdal med 45. Petter Rønn-Vikstedt, det jo positivt.
Og da er det Knut Sigurd Brekke som kommer opp på en andre, Fønebøy til på en tredje, og så blir det trangt mellom. Yeah.
slapper en tappel ut. Thank you.
førsteplassen og tredje, og da skal vel Karin Vester ei runde til. Vi tar ja, det siste runde. Kampen står rett om oss, Beiring er på ytter av Martin nå. Ja, sier han grunnsvinger der nå. Dette øyeblikk. Gjør det.
å komme ut dit. Ja da. Og ikke til litt grunn, så stopper du. Og så det problemet på lyn. Det problemet på lyn, og så går vel Masta litt nærmere utover nå. Kakao der, ikke synes du at det er tredje kasse på. Ja, det er ikke synes du at det er tredje. Ja,
Hoge som går inn, men det ja, Hassengen, han stikker litt langt inn. Hoge seg inn på, og så samme kjøret seg inn på her da. Thomas, og om vi kunne fått en bekreftelse fra sekretariatet.